Yes, da har jeg fått mine svar på om jeg skal oppgradere til Windows 10 eller ikke. Jeg har fått to svar i løpet av ca. et døgn, litt over et døgn kanskje. Og begge sier ja, så let's do it, I guess. Så da blir det det. Så jeg har gjort klar alt sammen nå. Tatt og flyttet filer jeg skal beholde over til en annen disk og litt sånne ting. Så ja, nå er det bare å oppgradere, så yeah. Ser dere på andre siden, eller noe? Hva skjer da, folkens? Start oppgraderingen nå. Oh my god. Oh my god. Farvel. Windows 7. Det var kjekt å ha deg. I disse, vet du ikke, 4-5 årene eller noe. Jeg var litt treg med å skifte til Windows 7. Det var sånn Windows Vista PC-en og større, det var ikke så bra. Men ja. Da var det kapittelet over. Han installerte, og når vi kom tilbake. Velkommen til Windows 10, Henrik. Jeg er ikke Henrik. Nei, jo, jeg er Henrik. Nei, jeg skal ikke trykke der. Jeg skal trykke neste. Ferdig å installere Windows 10 og sånn. Ikke helt fornøyd. Dette er bare en overgang direkte fra Windows 10 til Windows 10, at du beholder alle filer og sånn, på grunn av at etter min erfaring så er ikke alltid alt like kompatibelt og sånn, alt av programmer og sånn. Så derfor tar jeg en clean install. Så med en gang jeg var ferdig å installere nå, så valgte jeg installere på nytt, rett og slett, på grunn av at jeg får flere alternativer. Der får jeg mulighet til å velge å ikke beholde noen filer eller noe sånt. Så det er det jeg driver med nå, da. Se her. Spennende, spennende. Det er en mulighet for at det kommer til å messe seg helt opp. For det kan hende at da, når den er ferdig, så vil den spørre meg om sånne der kalles, ikke en sikkerhetsnøkkel, men et slags sånn serienummer til Windows, akkurat som man gjorde når jeg skulle installere Windows 7. Muligheten da gjør det for Windows 10 nå, i så fall så har jo jeg ikke den. Så det kan hende at jeg ødelegger alt sammen med å gjøre dette, men jeg velger å ta den sjansen. Så det kan hende at jeg nå må har mistet Windows 10 og må gå tilbake til Windows 7 igjen, og jeg må samtidig installere alt på nytt igjen, men det får vi bare se. Jeg kommer sikkert til å sitte, uansett hva som skjer, så kommer jeg sikkert til å sitte sånn de neste 4-5 timene med dette her nå. Så jeg gruet meg litt i denne dagen og gjør alt dette her altså. Good news, it worked! Men nå har jeg av meg selv fått skrivebordsbakgrunnen til lærerbarenten. Så det må jeg fikse. Yes. Jeg begynte på reinstalleringen og alt sammen om 11 om kvelden. Klokken 4 på natten. Jeg tror det var 11 om kvelden jeg begynte. Men oi, shit. Ja, det er filmen.
Men det har tagit sin tid. Vi är ju så färdiga nu, ska vi säga. Men vi är på en god väg, ska vi säga. Vad är detta? Jag har dragit allt 4 rader med ting jag drar. Den här tog väldigt lång tid att fixa. Men ja. Så nu börjar det komma sig. Så nu tar jag en pausa för att spisa någon kvälls. Och se lite på YouTube. Extra play. So you're being hunted. Det är ganska käckt. Det är ett spel. Jag är mer eller mindre allt tillbaka som det var. Jag har mycket färre ikoner än förr, men det är på något sätt fanns ut att det var inte hade så väldigt bryg för alla som hade. Men ja, jag får filma med mobil istället för själva skärmen. På grund av att med Windows 10 så kan jag inte bruka Fraps till att rekorda skrivbordet. Jag kan bara rekorda spel med Fraps. Så planen är bara att rekorda skrivbordet med OBS Studio. Men av en annan grund så vill inte lyden fungera akkurat nu. Så det man finner ut av, men det tror jag ska göra imorgon. För nu var klockan 5:30 om morgonen. Så det blir nog bli sent. Jag har bott hela natten bara för det. Så jag tror jag ska ta och lägga mig. Ja. Mission completed, yes. Good night.